Det var frist en sommardag mitt i juni. Her Tveir barnalokkarir korte vi en lastvogne. Brottliga så der en teenageragent vi lenkon har. Der stökka vå. Hallå Koa, mamma den sier at vi skal komme etter der og køra det heim. Ja, hallå. Her mamma min. Fanen og i helvete ikke, kom av sted herifra. Der korto en 130 kilometer tøyman undan gentune. Ta brottliga gentan sitter mittlen darra. Det ikke stått litt meira. Jeg vil heim. Komma dit vi. Hva er dette? Hjelp! Sett ferien opp for helvete! Ferien og lastvognen var så skjot at der får å glipa her vid det stora svinget ved Kotlafjord. Der enda bant av autoverina og blev syfter en 100-200 meter fra lastvognen. Der steindøy.